Sånn, velkommen til nok en time i praktisk programmering. Vi er en fin gjeng på fire studenter og en foreleser som er sent ute. Og det er godt og varmt. Og i dag skal vi prate om et eller annet kjedelig som vi skal automatisere. Så vi skal ta og bruke... Eller vi bruker egentlig ikke læreboka, men det går faktisk da an å se i den der automated boring stuff for eksempler. Men om jeg kommer til å følge den så nøye, det er en helt annen sak. Men før vi gjør det, så skal vi på... Velkommen! Før vi gjør det, så skal vi på Facebook. Der har dere sikkert allerede vært i dag. Men vi må en tur dit. Og så må dere søke etter Tankesmed, som jeg var så heldig at sto der et lite øyeblikk. Dere kjenner kanskje igjen personen, han Jan Ole Hesselberg, han som holdt pep-talk for dere her, om hvordan hjernen vår ikke fungerer i det hele tatt. Og han har en liten sånn podcast, Psykologi i lunsj. Og den siste snakker om, og finnes det en typisk personlighetsprofil blant programmerere? Det er cirka 20 minutter ute til podcasten, så får dere vite hva som er gærent med dere, oss, meg. Det var for så vidt ikke så veldig ille. Det var positive trekk der også, det er verdt å høre på. Cirka 20 minutter ute i podcasten. Jeg skal ikke avsløre hva som feiler oss, det må dere finne ut selv. Ok, så vi kan jo ta opp den der, jeg hadde den jo oppe allerede. Den Automate the Boring Stuff, den boka som jeg neste gang jeg kjører det kurset her kommer til å ha som sidebok. Jeg kommer til å bruke begge bøkene neste gang, men det har vi ikke lagt opp den gangen her, så jeg skal ikke sette det opp som pensum, bla bla bla, men det hadde jeg gjort hvis jeg hadde oppdaget den. Så vi ser at den gjør, en del av de tingene den gjør har vi allerede gjort. Altså det første delen er jo bare introduksjon til Python som vi er ferdig med. Og den læreboka her, den går litt kortere enn vår lærebok, for den hopper over objektorientert programmering. Og så kommer det som skal automatiseres, som altså er de kjedelige oppgavene, i betydningen at det er noe som du gjerne gjør mange ganger, så det er litt kjedelig å sitte og gjøre det manuelt. Og det første han er innom, det er jo selvfølgelig mønstermatching med regulære uttrykk. Check, det har vi gjort. Og så det neste han gjør, det er å skrive og lese filer. Check, det har vi gjort. Og så er vel det neste der igjen. Det har vi ikke gjort enda. Det skal vi se på i dag. Og debugging har vi gjort litt rann av. Og så er det 11 web-scraping som vi har gjort. Men det tenkte jeg bare vi skulle hoppe litt tilbake i dag. Så det er planen min. Ta litt rann om web-scraping igjen. Og så skal vi og se på oppgave 9, eller kapittel 9, eller ting som er tatt opp i kapittel 9 i den læreboka der, fordi at det er ekstremt relevant for de av dere som tar serverdrift, og det er jo ganske mange av dere. For den siste oppleggen i serverdrift, vi har lov til å prate om det selv om dette er praktisk programmering, den siste oppleggen er å lage et skript som jobber med filer, og den oppgaven kan dere løse med bash, altså bruke de kommandoene som dere har brukt på kommandolinja, og med litt løkker og sånn, for det finnes i bash, og det vil jeg vise dere, men for de av dere som tenker at, nei, faen, det er fullt nok i hodet mitt, så kan du altså bruke Python til å gjøre den oppgaven i serverdrift. Så det skal dere få lov til i år. Så det vi lærer i dag, det er da hyperrelevant for den siste oppleggen i serverdrift, for de som synes at det begynner å bli fullt i topplokket, og tenker at, ja, det er ille nok, jeg har ikke lyst til å lære noe mer. For motivasjonen er akkurat den samme som da vi jobbet med Python og Excel. Ja, vi kunne lært oss VBA og skripta Excel, men det er enda bedre å bruke Python som vi allerede kan til å manipulere Excel. Og her er samme argumentasjonen. Hvorfor ikke bruke Python til å manipulere filsystemet når du allerede kan Python? I stedet for å lære deg forløkker og if og sånne ting i bash. Som selvfølgelig ser helt, ikke helt da, men som ser litt annerledes ut enn Python igjen. Så kan dere heller besøke bash litt senere. Men som sagt, vi skulle se på web-scraping igjen. Så vi skal hoppe tilbake til eksempelet her. Vi kan kjøre det eksempelet. Først bare se at det funker. Vi står i riktig mappe. Ulib, eksempel, title. Og vi husker at den lastet ned en side, og så lett den ned til title-taggen. Og da fikk vi ut, ja, det var en hjemmeside til kurset bare, til serverdrift da, riktig nok, men... Ok.
Så det vi skal undersøke litt, det er, kan vi gjøre det her enklere? Det er egentlig det som er målet. Finnes det noe bedre verktøy enn Urlib i Python til å jobbe med det her? Og svaret er selvfølgelig ja, hvis ikke så hadde ikke giddet å stått her og prate om det. Men vi skal allikevel ta en liten stopp. Så jeg lurer på om jeg skal kjøre litt grann i promptet bare. Sånn. Så kan vi si resp. Url open. Det jeg har lyst til å gjøre nå, det er bare å undersøke Urlib-biblioteket litt grann mer. Og så skal vi se på et annet bibliotek. Så jeg skal bare åpne en vanlig URL, sånn som vi er vant til. HTTP. Ja, skal vi ta UiB da, for å variere litt. Ikke bare holdes sånn. Hva er resp? Da, når du er i kommandopromptet, så trenger du ikke skrive type og sånne ting. Da kan du bare skrive variabelnavnet, og så vil den returnere til deg. At det her er en HTTP response object. Og vi husker at det objektet, det kunne vi bruke her for-løkket og løpe over hver linje, ikke sant? Sånn som vi har gjort både i oppgave 5 og 6. Men det objektet har jo mye rart inni der. Det har noe som heter headers. Ok, så det attributtet headers, siden det er uten parenteser, så vet dere at det der er et attributt. Ikke sant? Det er et objekt av klassen HTTP message. Det står jo til og med her. Eller egentlig, hvis man skal være pinlig nøyaktig, så er det en klasseinstans da. I stedet for et klasseobjekt. Og det er klart det der, hva kan vi bruke det til da? Og da kan vi slå opp i dokumentasjonen, selvfølgelig. Men nå skal jeg bruke det trikset som jeg viste dere tidligere her. Dir. Og så kan du bare hive inn en variabel av en type. Og så får du vite hvilke attributter og funksjoner den har. Så synes jeg at, vi ser om jeg får lov til å... ...120 er litt mye. La oss si 70 da. Der, greit. Da slipper vi at den går så langt utenfor. Så ser dere at alle de tingene som begynner med to underscore, eller to understreker og slutter med to understreker, det er interne ting som vi skal bare elegant overse. Det har dere skjønt. Det er også en vanlig konvensjon hvis dere gjør det selv i deres egen kode. Og så kommer det da diverse ting nedover her, og du vet ikke umiddelbart om det her er funksjoner eller attributter. Som regel så er det funksjoner, men av og til så kan det være et attributt. Men da får du beskjed om det hvis du bruker det feil. I det tilfellet her da, hvis vi ser på hva vi har holdt på med, så var det det å få tak i tegnsett. Og hvis man da begynner å lese her, det er ganske mye å lese, men så ser du at her er det get charset, charsets, og get content charset. Kanskje vi skal prøve den? Response. Headers. Get content char set. Ja, supert. Grunnen til at jeg viser det her er selvfølgelig fordi at vi brukte litt tid på å hente ut det der fra headeren. Hvis vi bare gjør sånn, skal vi se om vi får lov til å ta en print på den. Hvis ikke skal jeg ta... Ja, hvis vi bare tar en print på det der på headers, så får du ut alle headerne, ikke sant? Og her ser vi at content type, vi hadde flaks, helt øverst. Tekst HTML, og så semikolon, og så charset er like ut jeg har fått det. Og så vi tok ut den der, den headeren vi, og så brukte vi et regulært uttrykk for å hente ut tegnsettet. Men ofte hvis man driver og roter litt ned i systemet, så vil man finne tak i de her tingene direkte. Så det kan vi gjøre. Og så er det selvfølgelig da en egen funksjon, info, som returnerer akkurat det samme som headers. Det er jo litt irriterende. Men infofunksjonen, den returnerer akkurat det samme som headers. Den returnerer altså det her HTTP message-objektet. Og det objektet er praktisk for oss, for da kan vi slippe å hente
headerne direkte. Så det jeg skulle frem til, det var at vi kan ta de her linje 8 og 9, hvor vi brukte litt energi. Vi tok først og jeg brukte get header for å få content typen, og så på grunn av at content typen, skal vi se, at den ser ut sånn, så brukte vi et regulært uttrykk for å trekke ut den biten som var tegnsettet. Men det er ikke det hakket bedre å bare bruke linje 11 da. Jo, svaret er selvfølgelig ja på det. Sånn ser det ut i Ulib. Hvis man leter litt lenger ned enn det jeg gjorde da jeg holdt på med det her, så kan du bruke get content charset. Og så funker resten av koden nedover. Men jeg tenkte vi skulle gjøre det her bedre. Så vi skal bruke den pakka som anbefales, som heter requests. Så det står til og med her en advarsel til oss at hvis du holder på med Ulib, så er faktisk den der request-pakka anbefalt hvis du skal på en måte jobbe på et høyere nivå. Hvor du skal vite enda mindre, det skal være enda enklere. Og da kan man klikke seg inn på den, og så kan man se noen eksempler og lese litt på det her. Og det her skal vi nå bruke for å gjøre om det eksempelet nettopp hadde. Så vi skal ta det her, og så skal vi lage oss en med request i stedet for. Så da må vi ta en ny, og så skal vi kalle den for, vi kan lime inn samme koden da. Så må vi lage den som urlib eksempel, men ikke med urlib da, for da er det jo noe med requests, heter pakka. Sånn, der har vi det eksempelet som vi skal konvertere til requests. Det første dere må gjøre er pip install requests, for den modulen er ikke del av Python. Det er en ekstra pakke, så husk det. Dere må gå i, jeg kan jo gjøre det bare for moro skyld, for å få feilmelding om at den allerede er installert. Pip install requests. Og da, enten så prøver jeg noen, det står det, den er allerede installert. Og så avslørte den noe litt artig for oss, som vi sikkert ikke har lagt merke til så nøye. Den forteller oss hvor alle de her ekstra pakkene havner hen. Den havner altså i lib site packages. Og det kan jo være greit å vite. Da kan dere faktisk gå inn der og snoke litt og se hva som er installert. Men da har vi den på plass. Så da tar vi bare og importerer den. Requests. Foreløpig så lar vi bare remodulen være der og se om vi kan klare oss uten etter hvert. Vi får se. Så skal vi ta og i stedet for response er url open, så er det altså pakkenavnet requests get. Så langt så er det jo helt supert. Og så den her forløkka vi holdt på med der nede, den trengte vi egentlig ikke når vi holdt på med ulib heller. Så vi kan kanskje ta den vekk, eller skal vi beholde den? For moros skyld så kan vi beholde den. Men da må du endre det sånn. Skal vi ta bort en coding foreløpig? Og så skal vi skal foreløpig bare endre så lite som mulig her. Så sier vi ikke vet encoding, for det har vi ikke hentet til oss enda, så lar vi være å gjøre noe med den. Vi har ikke tjent så mye enda. Vi har byttet ut ulopen med requests get, og så tar vi og looper over med iterlines. La oss først bare sjekke om det fungerer. Skal vi se. Og det er ikke sikkert. For jeg har ikke gjort det så enkelt som jeg hadde tenkt til. Og det er fordi at vi ikke har decodet den. Så akkurat nå så skal jeg
hive inn decoden allikevel. Og så skal vi gjette på en coding, og det her var, husker dere om det var ISO 88591. Vi skal forenkle litt etter hvert, så foreløpig har vi ikke gjort så mye. Ok, så det funket i alle fall. Fikk ut akkurat samme svar. Har ikke kjent noe enda, det var litt kjedelig. Det som er da, at det her responsobjektet vårt, det er har alt vi trenger, så vi kan vi trenger ikke tenke på en coding, det var egentlig det jeg skulle frem til. Men i det øyeblikket du holder på med iter lines, sånn som vi gjorde her, så må du tenke på en coding. Men det er ikke den måten du vanligvis bruker requests, men jeg ville bare vise hvordan det var helt likt. Så hvis du sammenligner de to kodene her, så ser du at det eneste som er enklere er at du har en lettere importlinje, men ellers så hopper frem og tilbake her. Ja, ikke stor forskjell, gitt. Men vi skal gjøre sånn. Og så skal vi rett og slett observere at den her responsobjektet vårt, det har noe som heter, har et attribut som heter tekst, som inneholder all teksten fra nettsida, ferdig decoda som UTF-8. Så vi trenger ikke tenke noe som helst. Så vi kan ta, hvis vi husker det, så kan vi ta den koden der, og så kan vi flytte den litt inn, og så trenger vi ikke, unnskyld, så trenger vi ikke break. Og hva skal vi søke igjennom? Jo, teksten til responsen. Vi må jo se om det der funker, da. Og så funker det ikke helt, fordi at nå jobber vi med hele teksten og ikke en linje. Det er ikke helt fornøyd enda. Så det er spørsmålet. Hvorfor traff vi ikke? For det skulle vi gjort. Vi skulle ikke fått ut hele greia. For der er den teksten vi søker igjennom. Og vi leter etter den. Og vi får ut en, og vi skulle fått ut titlen. Hvorfor det? Så vi ser, vi kan ta og skrive sånn, og så kan vi ta og kutte der. Kanskje vi til og med bare skal si type, bare for å bekrefte at det er en tekststreng, sånn som det skal være. Da må vi huske å printe rundt. Ja, det er en tekststreng. Så det er noe gærent med det regulære uttrykket vårt. Og ja, vi har altså, vi matcher nå en tekststreng som går over mange linjer, i stedet for en linje. Og da spørs om den har lyst til å, skal vi se, først så kan vi hive på noen sånne. Den er fortsatt ikke fornøyd da. Vi skal se nå etter hvert om vi får det til. Sånn. Så nå vil vi at dette skal matche på denne tekststrengen vår. Ikke sant? Åja, hva står det her da? Beklager altså, det er jeg som ikke følger med. Av og til, hva står det der? Det står sub, det står ikke søk. Ikke sant, så det står at du skal bytte ut. Ja, og da, og det vi skulle gjøre, det var altså å ta den her title-greia der, og bytte det ut med ordet title, og så skrive ut. Altså, den der, så skulle vi fjerne title-taggene. Men det funker jo ikke så bra når vi har all den andre teksten. Det funker veldig bra når det var bare en linje. Så sånn sett så er det fortsatt et godt eksempel. Så hva gjør vi da? Hvorfor funker det ikke nå da? For nå sier vi altså,
Vi sier at punktummet, det er hva som helst. Enig? Stjerne, det er så utrolig mange du vil. Og så kommer title-taggen, og den er det bare en av, så den er unik. Og så kommer det et eller annet imellom, og så kommer det avslutningstitle-taggen, som det bare er en av, så det er ikke noe feil enda. Og så hva som helst, så mange du vil. Så hvorfor matcher ikke det her hele teksten? Sånn som det skal. Det er fordi at som standard så matcher ikke den new line. Det matcher ikke linjeskift. Så dermed så vil, med en gang du ser et linjeskift, så vil den ikke spise opp det. Så da må du finne ut hvordan du får den til å matche linjeskift. Vanligvis så er det den såkalt S-modifieren, men det er det du bruker i P og P og Perl, så nå må vi faktisk slå opp i dokumentasjonen for å sjekke, så det skal vi nå klare å gjøre. Det er ikke verre enn det. Docs. Skal vi ta tutorial? Nei, det var how to kanskje som er det beste på regulære uttrykk. Så new line. Sånn, dot all, eller S. Spørsmålet er om vi får lov til å bruke den inne i sub. Det er spørs om vi får lov. Jeg lurer på om vi må skrive det om, for vi skal ha en dot all der. Ja, skal vi prøve, hvis du ser her på hvordan sub er brukt, så står det at replacement og string og count. Men det står ingenting om den, så da må vi rett og slett ha med en sånn pattern først. Og det her er den vi er ute etter, skal vi bruke den på nytt. Pattern. Nå ble det litt mer rotet enn jeg hadde håpet her, da, for jeg skulle egentlig vise noe helt annet. Men vi får noe fullføre allikevel. Så var det dot all vi skulle ha. Dot all. Sånn. Og da skal vi bruke patternet der. Skal vi se om vi har fått det til riktig nå da. Vi har kompilert, og vi har en sub, og vi har farge. Ja. La oss prøve. Å ja, det heter compile. Sånn er det. Compile. Ok, det var en liten omvei, men dere har lært noe nytt. Sånn er det av og til med livet. Dot all må inn hvis du skal matche en tekst som... Så her så vi at requests var positivt for oss. Vi fikk hele teksten, men vi fikk et nytt problem fordi at vi fikk mange linjer på en gang. Og når vi da skulle få den der prikken vår til å matche linjeskift også, så måtte vi kompilere uttrykket først, og si fra nettopp at dot skal matche all. Og da funket det helt fint, for da tar uttrykket vårt og spiser opp alt sammen foran title, alt sammen etter title, og det eneste vi står igjen med er den her, og den skal vi ta vare på. Og da forsvant alle de andre linjene. Så da ble det her ganske kult allikevel. Men vi må jo gjøre litt mer sånne her webrelaterte ting, for vi har litt tid før pausen. Vi kan lage et bittelite skript som åpner nettleseren for oss. Og det klarer vi jo egentlig selv. Men det kan tenkes det kan være litt nyttig allikevel. Så vi skal gjøre et lite eksempel. Den der dot-all er faktisk litt viktig. Dere kommer til å trenge den senere i livet. Så. Selv om det var en omvei i forhold til hva jeg skulle prate om i dag. Nå skal vi altså bruke... en webbrowser. Det er selvfølgelig da en egen pakke eller modul i Python. Og så skal vi se, bare kalle den for
Og så må jeg huske å ikke kalle den for webbrowser, for da vet dere at da går det ikke. Så webbrowser example 1. Sånn. Fantastisk. Hvis vi nå ikke vet noe om den der, så skal vi bruke det trikset som vi hadde i sted. Vi skal starte opp Python. Du har lest et eller annet sted på nett at det er en modul som heter webbrowser, og så husker du ikke hvor det var, og du fant det ikke med Google, og du aner ikke hvordan du bruker den. Ok, import webbrowser, dir webbrowser. Ok, så her står det register. Nei, vet du hva? Vi bruker bare open det. Prøver den. Så da prøver vi den først. Og som sagt, på eksamen og sånne ting, så er det her effektivt altså. Dere har en modul dere vet at dere skal bruke, eller har en variabel som er av en spesifikk klasse. Bruker dere dir på den, så får dere ut attributtene og funksjonene som den variabelen har. Glemmer dere at lister har en funksjon som heter append, så kan du altså... Ja, det er siste gangen jeg viser det. Du har en liste med et ettall og et totall i, og du lurer på hvordan du legger til mer. Dir l, så får du ut masse interne ting, og et par funksjoner, det er jo ikke mange funksjoner engang, ikke sant? Det er append og pop og insert og remove og reverse og sort. Der har dere svaret. Utrolig effektivt. Litt nørdete, men det er veldig, veldig nyttig. Hvis dere på en måte plutselig får jernteppe, og har dere jernteppe, så vet dere at dere får litt panikk hvis dere begynner å bla i dokumentasjonen og sånn. Kan få, i alle fall. Så, ja, nok om dir. La oss prøve den her, da. Så som vanlig så liker jeg å definere en variabel som inneholder den vi skal åpne. Og skal vi holde oss til... Da vil jeg ta en ny avis den gangen her, da. VG. Så da er det bare webbrowser open URL. Og så kan vi kjøre det her, da. Ta-ta! Der fikk jo VG. Og når er det her nyttig, da? Jo, det er jo nyttig når det er en litt mer komplisert operasjon. Og det skal vi gjøre nå. Høgskolen i Molde. Ja, får vi se. Vi hadde en meny, da. Skulle vi lage det? Det du kunne du for eksempel, ja. Du kunne reprodusert bokmerken i nettleseren din veldig lett hvis du hadde lyst. Skal vi se, her har vi en URL, ikke sant? Som inneholder masse informasjon, men det er mulig vi kan redusere den URL-en litt, som tok bort data. Er vi så heldige at vi kan bare bruke den, kanskje, den første biten. Ja. Så det første vi gjør er å finne ut hvilken URL er det som gir oss et oppslag, og så tar vi og klipper ut den, og den er som regel fra de fleste tjenester stor og stygg og ekkel. Og så bruker du litt sunn fornuft, og så klipper du ut den biten som du tror virker. Og det er, hvis vi tar... Så jeg satt igjen fortsatt med en ganske lang streng etter at jeg tok bort det datagreiene helt på slutten. Og så tok jeg sjansen på at Google faktisk aksepterer det som kommer etter place som en søkestreng. Og for å sjekke om det funker, så kan du gå i en eller annen nettleser og lime det inn. Og se hva som skjer. Jo da, det funker helt supert. Så sånn er forespørselen til Google bygd opp. Du tar søkestrengen, og så plasserer du den etter det som heter place, og Google viser det til deg. Så nå kan vi lage oss et bittelite skript som tar en søkestreng som vi skriver, og viser oss kartet. Og så leser vi et lite skript som søker i Google Maps for oss. I stedet for å åpne nettleseren, gå til Google Maps, skrive inn
så sitter du allerede på kommandolinja for at du er en sånn nerd og synes at det er fantastisk. Så det skal vi få til. Så nå er URL-en vår. Den vi skal starte med, det er ikke sant place. Og så alt det som vi skal søke etter, det kommer etter der. Men det vet vi jo ikke enda, for det kommer fra sys. Og så skal vi bearbeide den URL-en litt. Sys.argv er den som inneholder det vi trenger, ikke sant? Så hvis vi lurer, så gjør vi sånn, og så tar vi bare en quit som vanlig. Dette er en oppfriskning for de som ikke husker webbrowser. Ok, så når du kjører bare skript uten noen argumenter, så ser det sånn ut. Hvis vi skriver Høgskolen i Ålesund, så ser det sånn ut. Ok, så det er det der vi må jobbe med da. Gjøre om den siste biten der, Høgskolen i Ålesund. Sånn som det passer til den URL-en til Google. Rett og slett. Det er klart at man kunne jo sagt til brukeren at du må huske å gjøre sånn som det der. Men det er ikke så greit. Det er mye finere hvis man bare skriver skriptnavnet og så fritt etter. Så det skal vi klare. Så sånn ser det ut. Ok, så da vet vi altså at hvis vi gjør det sånn da, for å gjøre det litt spesifikt, så query, det er, og hva skulle vi ha imellom? Ja, hvis vi husker på URL-en, så var det pluss imellom. Det hadde gått bra med mellomrom også. Det er bare en kode eller ei. Men vi skal altså pluss joine sys.argv fra 1, for vi skal ikke ha med skriptnavnet, ikke sant? Hvis dere husker hvordan det så ut her, så kommer skriptnavnet først, det er vi ikke interessert i. Til slutten. Og hva skal vi åpne da? Jo, ur plus query, hvis du har lyst til å skrive det på den måten. Det må vi nå bare prøve da, den funker. Ta bort den der print sys.argv. Det er jo banalt, men det er vakkert allikevel. Poenget er bare at du kan gjøre det her, gjøre det litt effektivt da, hvis du har litt sånne forskjellige ting som du gjør. Måten jeg vanligvis løser det her på forresten, er å bruke makrofunksjonaliteten i bokmerkene til Firefox i stedet for. Så hvis jeg skal slå opp en ordbok, så har jeg laget et bokmerke som er knyttet til ordbok, og så skriver jeg bare ordbok sted, for eksempel, hvor jeg slår opp det ordet sted. Så jeg bruker ikke et Python-skript for det her. Sånn gjør dette er jeg ikke. Men poenget er bare at sånne løsninger som du lager i et programmeringsbok er uavhengig av hvilken nettleser du bruker og så videre. Mens den løsningen her med bokmerkene som er knyttet til nøkkelord er helt avhengig av at du hele tiden bruker Firefox. For det funker ikke direkte i Explorer for eksempel. Skal vi gjøre en siste utvidelse da? Hva hvis du har nettopp kopiert en søkestreng fra et dokument eller et eller annet sted og har lyst til å slå opp det i kartet med en gang? I stedet for da å gå ned på kommando, skal vi se her, så kunne du altså, du kan selvfølgelig alltid høyreklikke og lime inn, men hvis ikke du gidder det en gang, da må vi jo hente det fra kopieringsklipper, det er det det heter, på de forskjellige operativsystemene, så kan vi hente teksten rett fra clipboard. Så det må vi prøve å gjøre. Så da må det bli noe sånt som det her. Hvis lengden av argv er større enn 1, sånn at det første argumentet er alltid navnet på skriptet, og så hvis det kommer noe etter, så betyr det at vi har skrevet noe på kommandolinja. Da gjør vi den varianten. Else. Hent fra clipboard. Og da må vi finne ut hvordan det funker i Python. Og da kan vi google etter det, eller så kan vi jukse litt, og så kan vi slå opp i læreboka her på kapittel 11, og så kan vi ta og se på clipboard. Da vil vi se om vi får
får noen, den heter Clippy eller noe sånt. Det det som så artig med de her tingene, de heter så mye rart. Der. Det ikke rart jeg ikke husker hva det heter. Piperklipp. Nei, det helt umulig å huske. Så da må vi huske på å importere den. Og så sier vi at piperklipp, var det paste? Ja, jeg tror det var paste. Jeg skal, i det tilfellet her så skal jeg bare printe den ut for oss. Noen gang, fordi at det er den enkle måten å finne ut om det virker, og så bare avslutter jeg. Jeg tar ikke å gjøre noe mer der foreløpig. Så må vi ha et eller annet til å lime ut fra, og så her har vi jo faktisk et eksempel med en adresse, så da kan jeg ta den. Copy. Og så kjører vi skriptet vårt. Så må vi installere den. Ok? Da prøver vi det. Pip. Install. Piperklipp. Og hvis vi er uheldige nå, så finnes den ikke for Python 3, men det så ut som vi gjorde da. Veldig bra. Sånn. Og så prøver vi igjen. Hvorfor ikke det da? Ja. Ja, var jeg feil der forresten? Ja, den må hjelpe meg nå. Dette er et godt eksempel. Ok, nå har jeg skrevet kode her som jeg synes er perfekt. Og så får jeg beskjed om at argv er ikke definert. Ja, men for svarte f, jeg har jo brukt argv flere ganger. Det er en åpenbar feil da, så nå får dere se hva som er feil her. For at dette er en typisk slurvefeil som vi gjør, ikke sant? Jeg har glemt sys. Hvordan skal du finne ut det? Ok, den enkle måten å gjøre det på, synes jeg, da, det er å vite, jeg gjorde det riktig i stad. Så jeg har gjort det riktig en plass. Og så har jeg gjort det feil en annen plass. Så hvorfor ikke lete etter all bruk av argv, og så se hvor jeg har gjort det riktig. Ok, der gjorde jeg det uten sys, og der gjorde jeg det med. Etter andre, så lenge, og hvis dere passer på å gjøre steg for steg for steg, så merker dere når dere gjør den slurvefeilen. Hvis dere skriver all koden i, så har dere ikke sjanse til å få med dere hva som er slurve og hva som er reelle feil. Sys, argv. Ok, ja, men det funket fint det. Det eneste vi ser er at i det tilfellet her, så er det uten pluss, mens jeg brukte pluss i sted. Så nå kan vi jo teste da, om Google bryr seg om det eller ei. Det regner med at den ikke gjør, men da blir altså query det som kommer fra clipboardet, som altså heter piperclip. Og samme hva som skjer, så skal vi kjøre queryen. Ja, vi ser at det gikk helt strålende. Og det er rett og slett for at den webbrowseren, den fikser det for oss. Et mellomrom, hvis du tar og url-enkoder det, så blir det til en pluss. Så derfor så har det samme effekt. Og da er vi ferdig med en time. Det var forresten flere eksempler som er verdt å se der i kapittel 11 når det gjelder det å drive med webscraping. Selv om de også brukte modulen Beautiful Soap, så det var jeg veldig fornøyd med. Så var det litt andre ting dere kunne sett på der da, hvis dere har lyst. Men det får holde for nå.